Fjernstyr roboten I gresskanten grensen tydelig definert, og trykk deretter på startpunkt. Hvordan har du styrer av det? Skal vi bruke det som startpunkt da, eller? Har du startet nå? Hun har startet med grensa si. Forberedelse før bruk. Jeg henter klippen. Den klumpen der. Det må du sette på hodet nå, den klepperen. På hodet? Ja. Tåler den det da? Her, du. Ja. Dette viktig. Vennligst bruk vernehandsker før installasjonen for å unngå eventuelle skader. Ja. Velkommen til Lindalandet. For deg som har vært her før, eller abonnerer, velkommen tilbake. Og til deg som kanskje bare nå stakk innom, velkommen til Lindalandet. Vi håper dere liker det dere ser, og abonnerer. Det hadde vi synes var et flott. Slå av roboten. Står det at den skal stå på hodet? Ja, plasser roboten på et mykt underlag og snu den opp ned. Sørg for at lidarbeskyttelsesdekselet på lidarenheten. Løsne 4 skruer med en skrutrekker for å fjerne dekselet. Det ikke en skrutrekker, det en stjernetrekker, det. Finne en stjerne. Ja, det kan du gjøre. Da må du se på himmelen hvis du skal finne en stjerne. Håndtrekker, eller skal du bruke... Nei, jeg tror ikke vi skal skru med den. Da skal jeg lure på å ha i skuffen inne. Utrolig dårlig fjernkontroll på den telefonen da. Få noe drit altså. Det hadde vært bedre om du fulgte med en egen fjernkontroll egentlig. Dette jo hjelpeløst dårlig. Så slapp man å bruke telefonen I det hele tatt. Der sitter den fast. Skal vi se. Her var det også en QR-kode. Er det noe som må skannes også? Nei. Dekselet her. Ja, det ikke det dekselet. Det knivene? Det knivene, det. De løse. Nei, men de skal være, det fordi at dette skal flytte seg frem og tilbake tungt, sånn at det kan klippe ut, det skal snuge sånn dette. Linda har jo bursdag snart, og jeg vet at hun ønsker seg en sånn robot GGS-klipper. Og det fordi den GGS-klipperen vi har, den City-klipperen, den ødelagt. Den har jeg klart å ødelegge. Og jeg vet ikke om vi kan reparere den. Det tror jeg ikke. Hva driver dere med? Vi bare klipper den så sønnen kan ta den med seg hjem. Han synes det er skrutt. Det er ikke som et lystprosjekt. Bestefar, Hei! har du lagd alt? Nei, vi har ikke lagd denne til deg. Den det. Nå sitter den fast. Det var den av. Det var den av. Det var det neste. Det var det siste. Det var det siste. På denne delen av prosjektet. Nå har vi skiftet det her. Hva kalles det? Det kalles en del. Hvordan har vi skiftet? Eller vi har ikke det, vi skulle det. Men så manglet vi den delen der. Nei, det gjorde vi ikke. Jo, det er den delen. Den manglet vi, for den har vi glemt å bestille. Så da måtte vi sette på igjen. Men den andre delen, den som skal sitte her, den husket vi å bestille. Så da skal den inn der, så kommer den. Dette her er hjulet som ligger i gjett etter påske. Det skal på deg. Og da sitter den fast. Og da klipper den igjen. Så det vi mistet nå sist, det var den. Ja. Og skruen som sitter der. Den har vi ikke. Den har vi ikke. Jo, den har vi, for den lå opp på klippebrettet. Den hadde ikke blitt bort allikevel. Så jeg har gått og lett helt unødvendig. Det er lett etter noe som vi ikke hadde mistet. Det er riktig. Så da er det Ole driver med nå. Og det hører sammen med den her. Så. Den lille saken jeg viste der, den skal sitte der. Så skal den settes inn der, og da sitter det fast, og da kan knivene vires rundt omkring. Akkurat. Dette... Men jeg fikk ikke helt med meg, manglet det egentlig en del. Det mangler... Jeg tar den en gang til. Ja, men altså, Denne delen... jeg synes du sa vi hadde den. Ja, vi har den til den ene enden. Åja, bare den ene enden, ja. Vi har den som kan sitte der. Ja. Og det, her skal det hjemhjulet sitte da. Nei,
Den skal sitte ned der. Akkurat. Dette har ikke jeg tenkt ut. Dette er han der som har tenkt ut. Han som sitter her med den håret. Med toppen, ja. Og så glemte vi å bestille den delen som skulle sitte der. Så denne skulle sitte på. Aha. Og så kommer knivbladene opp her. Ja. Festes i de to tallene og en skygge. Ja, Og så kan du klippe. akkurat. Hva er det? Det er til klippereima som henger der. Da skal den gå. Gå rundt og rundt. Og så blir det klippgress. Så når han er ferdig å reparere denne her, da tar han med seg robotklipper igjen, og så beholder vi den. Skal jeg skue deg? Sånn blir det. Litt ble jeg med. Da har vi ikke noe gressklipper, så da må vi løse det på et vis. Sånn. Nå har vi løsnet det dekselet. Ta ut batteriet og frakoble batterikontakten. Så koble tilkoblingsmodulen til modulkontakten til du hører et klikk. Og plasser den inn i sporet med Dream oppover. Koble batteriet til batterikontakten. Ja, organiser kabelen og installer batteriet. Fest dekselet med skrutrekkeren. Det er ikke skrutekker. Det er stjernetrekker. De ser lære seg nede i Kina også. Det er forskjell på det. Kinesere er flinke til det meste, men ikke å skille mellom stjerne og skrue. Sånn. Her blir det sikkert for høyt gress da. Eller greier å kjøre over det. Åja, vi skulle gå 5 meter bak. Gjør det. Kanskje det er derfor hun er litt frustrert. For i bruksanvisning så hold 5 meter bak. Fjern lidar beskyttelsesdekk. Sånn. Sånn, ja. Wow. Det var flott. Så trykk på stopp-knappen for å åpne dekselet over kontrollpanelet. Ok. Trykk og hold på knappen på kontrollpanelet inne i 2 sekunder for å slå på A1 Pro. Ja, da setter vi den inn i radiostasjonen. Vi må bare prøve det. Nå skjer det noe. Å, det er så kinesisk det der, med all disse musikken. Vri knotten med klokken for å Welcome to navigere. Dream Robotic Hour. Please select your language and set a 4-digit PIN for your robot. Prate i munnen på sånn. Ok. Utrolig klønt å få den til å svinge. Jeg er ikke imponert over denne løsningen med telefonfjernkontroll. På grensen til idioti, spør du meg. Men det gjør det kanskje ikke. Angi PIN, ja. Emergency stop is activated. Please verify your PIN on the display. Ja, lag en pin da. Åssen? Nei, det var feil. Men måtte vite det. Hadde vi visst hvor mye rot og tull det var for å sette den opp, så hadde vi levert den tilbake før vi pakket den opp. Det er noe helt sikkert. Nå vet ikke jeg hvor jeg skal levere den tilbake, for jeg vet ikke hvor den kommer fra. Men den var rett og slett klønete greier, altså. Vennlig skann QR-koden og last Emergency ned stop is Dream-appen. activated. Please verify your PIN on the display. Nei, gidder ikke det. Emergency stop is activated. Please verify your PIN on the Hva display. har du gjort? Jeg vet ikke. Jeg skal komme deg i den dumme stoppknappen hele Å, det tiden. må du ikke. Nå vil jeg helst at bare la den ned. Jeg vil ikke drive med alt dette greiene her. Men nå må vi skanne den QR-koden og laste ned Dream Home-appen til din mobile enhet. Etter installasjonen må du opprette en konto og logge på. Last ned appen først. Ja. Da tar vi pause. Da var den updated da. Nå er den, hvis det betyr oppdatert, så er det det han er. Og det hørtes veldig likt ut. Ja.
Jeg fikk flis I sokken min. Så sier vi alltid til barn og barnebarn, ikke gå I sokkelesten eller barbeint på terrassen, for da får du flis. Ja. Har du glemt det? Jeg har glemt det. Ja. Da føler jeg, nå har vi brukt... Har du fått et anfall du nå, eller? Har vi brukt 2 timer? Bare på å sette dieten opp. Da føler jeg at jeg blir sliten, da. Men jeg har jo nå begynt på middagen, da, så jeg står I ovnen og gjør seg selv. Jeg skulle likt å visst hvem som har kjøpt den der til deg, for den skulle visst snakket til litt og gitt litt tilsnakk. I learned it from my granddad on a dinner porch swing. He could make a Monday sound like a diamond ring. Når jeg har bursdag, så synes jeg det er hyggelig at jeg står opp, og så står det en kaffekopp og en vaffelplate. Det er bursdag nok for meg. Ja. Du måtte ha en sånn GGS-klippe, du. Ja, du blir glad for en kaffekopp, og jeg også. Var det fint, eller? Jeg kan lage en kaffekopp. Nei da, vi venter med det. Gjør vi det? Ja da. By the third glass of tea, and I sat there wide-eyed, begging, say it again to me. He said, baby, if you want 'em, you gotta paint the room, give 'em dust on your boots and a moon in June. Keep the names real close, keep the truth inside, let the good part linger, let the hurt part bite. Tell it like you lived it. Tell it Oi, den presenningen har vi glemt å ta bort. Han skulle vel egentlig lært å gå der også. Eller? Og da tar vi den bare midt ut I zonen da. Det var en, det var vist 2 her. Now I trade my old worries for a front seat crowd. Got a napkin full of titles and a voice that's loud. I can spin your goodbye into a long wide road, make the whole room lean in. Dette er jo 3 timer vi aldri får igjen. If the truth's a little crooked, I straighten what I can, leave the ache in the shadows, put the shine in your hand. When the light Jeg føler det som 2 døgn, ja. clink, that's when a good story starts to make Hva er det som er her da? Kaninbære? Det var veldig mye gress på den julen nå. Ja, var det. Så er det ikke lov å løfte nå, for da begynner vel nå... Skal du ikke inn der i dag? Nei, det går ikke. Nei, jeg tror ikke det går. For da må porten stå oppe hele tiden da. Om vi har gressklippet til allikevel da? Ja, men der inne får vi ta den... Er du liksom klar nå, ja? Det vet ikke jeg. and the pages turn. So pass it down from tongue to tongue, make the old ghost dance, make Jeg vet ikke hvor jeg la den bruksanvisningen. Nei, vi har kjørt for langt nå da. Jeg kjørt for langt. Området, hvor langt da? Trykk nye for å justere grensen. Ja, vi kan ikke ta den en gang til. Det ser jeg ikke. Kan jeg justere katta? Au. Det var litt tissemover. Siden robotens posisjon er endret, vurder følgende trinn for å unngå kartleggingsproblemer forårsaket av denne. Fullfør den nåværende angreprosessen og velg deretter avslutt redigering. Skal vi prøve å sette den Birgiten tilbake igjen, eller? I laderen sin? Ja. Da kan du bare sitte der og vente. Og etterpå så må vi gå tur med den. Ja. Det tror jeg blir en oppgave for en helt annen dag. Jeg har ikke tid til dette. Nå skal vi begynne å skrike igjen for det bæret på den. Robot is lifted. Thank you, Please sir. check. Robot is lifted. Please put it back on the ground and verify your pin on the display. Robot is lifted. Please put it back and verify your pin on the display. Robot is lifted. Oh, Please put man. it back on the ground and verify your pin on the display. Emergency stop is activated. Please verify your pin on the display. Emergency stop is activated. Please verify your pin on the display.
burde jo vært forbudt, vet du. Another day, another chance. Dogs are running down the lane. Ja, nå vil den ikke la det heller. Det er fordi han ikke er inntil. Sånn. Simple days are never small. Det er fordi han The best of ikke er inntil, sier jeg. Start charging. Kunne ikke gjort det med en gang, da. Hva gjør vi nå? Nå tror jeg vi bare glemmer at du har fått en gressklipper. Jeg utlever å holde på med den her i hele dagen nå. Ja. Jeg sa det, ja, at hvis det var så slitsomt, så kunne jo klippe plenen Med den gamle klipperen fra 70-tallet. og vet få du. mer energi av det, faktisk. Det er helt sant. Jeg har ikke... Jeg la merke til jeg tok av meg støvelen i stad. Jeg vet ikke hva som luktet best. Gjødsla di eller støveren min. Du får ha dem på. Ja, det tror jeg. Det tror jeg alle setter pris på. Oi, der var det noe jeg snublet i. Vi kommer tilbake med mer vel, for nå må jeg gjøre andre ting.